fleste taleren titulerer seg som mor og skribent. Men hun kunne like gjerne kalt seg for rød klut. Etter at hun utfordret feministene i et leserinnlegg som hadde titlen «Kjære feminister, jeg er en husmor fra Sørlandet». Ta vel imot den tøffeste husmoren på Sørlandet, Lill Mai Vestly. En hjemmeværende husmor fra Sørlandet. Jeg har gjort et verdibevisst livsfasevalg om å være en tilstedeværende fulltidsmamma i småbarnsperioden. Og fordi jeg prioriterer familien og morsrollen foran lønnsinntekt, titler, karriere og pensjonspoeng, så har jeg ifølge radikalfeministene, 68-gjengen, kjønnsforskerne, Arbeiderpartiets kvinnegruppe, SV-ledelsen, Tårnfrid, akademikerstanden, middelklassen, materialister, markedsførere, institusjonstilhengere, venstrevridde journalister og udugelige familieministre, valgt helt feil. Jeg ødelegger visst helt på egen hånd likestillingsstatistikken, viderefører patriarkalske maktstrukturer, og redusere bruttonasjonalproduktet og videre økonomisk vekst i verdens rikeste land. Mitt liv er alt for tradisjonelt, og de mener at jeg bør endre mine verdier, følelser, holdninger, tanker, bosted, yrke, utdanningsnivå, interessefelt, politiske preferanser, pensjonsmuligheter, lønnsforhandlerevne og image. Sånn at det blir litt mer feministisk og offensivt, tidsriktig og uavhengig, litt mer urbant, venstrepolitisk og politisk korrekt. Disse maktmenneskene har lykkes i å gi landets unge mødre en følelse av at vi er kvinnefientlige, siden vi gjør så mange håpløst kvinnelige valg. De har skylden for at mange norske nybakte mødre føler seg som moderne, ensomme amatører, milevis fra familie og tiår fra fordum, storfamilie og kvinnefellesskap. Vi står midt i en total biologisk og hormonell ommøblering, rammes inn av politiske samværskvoter og et rakleverk av ideologiske og økonomiske støtteordninger, og er forvirret over androgyne roller for et moderskap ingen har forberedt oss på. Den skandinaviske morsrollen er degradert og tømmet for innhold og anerkjennelse. Oppgaven er outsourcet og rasjonalisert vekk. Barn og besteforeldre er effektivt organisert bort, og storfamilien er spredt til alle kanter. Hjemmet er blitt en logistikkbase man pusser opp, og et tomt møbelager for siste mote fra IKEA. Hjemmets omsorg og arbeidsoppgaver er samfunnstrendig flyttet ut i organiserte, profesjonaliserte, standardiserte, spinndyre, skattefinansierte heldagsanstalter, og mor og barn likeså. Dagens småbarnsmødre prøver å være en superduper allestedsnærværende 2-i-1-modell. 70-tallets Rosa Nurk vokste opp med et feministisk budskap om at jenter kan alt hvis de bare vil. De prøver derfor å innfri alle forventninger til både den tradisjonelle kvinnerollen og den tradisjonelle mannsrollen. I virkeligheten står hun konstant i spagaten og har verdensrekord i sykemelding. Hun er i en livslang og nøye planlagt utdannings- og yrkeskarriere, hvor hun kontinuerlig må tilpasse seg et arbeidsliv i lynrask endring. Barnefødsler og samliv tilpasses karriereplanene, og hun får derfor barn sent, og fortsetter i arbeidslivet som om ingenting var hendt. Hun prøver også å være fulltidsmora fra 50-tallet, etter arbeidstid. Hun var bakkemannskap og driftsjef i samfunnets urcelle. Hun var innkjøpssjef, kokke, stuepike, vaskekone, syerske, vertinne, rekreasjonssenter, barnepleier, sykepleier, psykolog og hyggefaktor. Det innebar en daglig balansegang og prioritering, forankret hjertelig omsorg, våken analyse og strategiske løsninger til beste for alle, med mål om optimal behovstilfredsstillelse med små ressurser.
Så derfor trengs det å ta en nærmere kikk på samfunnet, og jeg har valgt å gjøre det gjennom barnets øyne og mors hjerte. Så får alle de fantastiske fedrene vi har i dette landet stå på sidelinja i dag. Mitt engasjement for morsrollens betydning startet ved barnehageporten. Gjennom alt jeg så og opplevde der. Barnehage er gøy og bra i kvalitetsbarnehager, men ikke for tidlig og ikke for mye. Det er forskjell på å kappe seg hodet og barbere seg. Mødrene leverer fra seg til sine 10 måneder gamle babyer, og noen av de gråter i flere uker før de gir opp. Da skulle sett det. Det er helt forferdelig, den såkalte innkjøringsperioden. 85% av ettåringene er i offentlig institusjon mer enn 40 timer i uka. Det betyr at de får være sammen med foreldrene 2 slitne ettermiddagstimer hver dag. De står bak grinda i barnehagen 8-9 timer om dagen og venter på mor, med savn, skyhøyt kortisolnivå, manglende tilknytning og hypososialisert. En dag så fant jeg et lite småbarn i en krok i garderoben blant støvler og dresser. Og hun spurte meg med en tynn liten stemme helt fortapt. Vet du hvor mamma er? Tilknytningsforskerne er meget bekymret fordi manglende tilhørighet til de aller nærmeste fører til stress, depresjon, forflating og mindre. Barns tilknytningsevne utvikles i de første leveårene og er helt avgjørende for hvordan de resten av livet vil takle samspillet med familie, venner, ektefeller og kolleger, og hvordan de selv vil håndtere sin foreldrerolle. Det er et faktum at mors relasjon er viktigst for barnet til det er fylt 2 år. Kvinnen er biologisk og psykologisk skreddersydd for morsrollen. Å ødelegge eller svekke mor- og barnrelasjonen er hjerterått og helsefarlig. I tillegg skilles også søsknene i barnehagen fra hverandre i alle sine delte avdelinger. Mange mødre føler det vondt og vanskelig å minimalisere morsrollen, og føler en uro over at barna tilbringer hele sin oppvekst i institusjoner passet av ansatte som ikke elsker dem, sånn som bare foreldre kan gjøre. Det gjør vondt å gå glipp av små mirakler og store deler av barnas utvikling, som når vikaren i barnehagen gledestrående kan fortelle at «I dag lærte han å gå». Og hvis du vil se det selv, så kan du logge deg inn på barnehagens hjemmeside med passord og brukernavn, og det henger på korktavla i gangen. Og jeg er så glad for at jeg kan si til meg selv og til barna, jeg var der. Barnehager er opprettet for at mor skal delta i arbeidslivet. Bak hver ettåring står en potensiell yrkesaktiv skattebetaler, sa Kristin Halvorsen, før hun skysset hele barndommen inn i heldagsinstitusjoner. Anniken Huitfeldt vil premiere utvidet åpningstid og fjerne deltidsplassene ved hjelp av økonomisk straff. Audun Lysbakkens fedrekvote river babyen fra mors bryst. Det er imot all tilknytningsforskning, alle faglige advarsler, alle morshjerter og fars fornuft. Og meget traumatisk for babyen. Men det eneste kritiske spørsmålet journalister stiller til politikerne er hvorfor det ikke bygges enda flere barnehager enda fortere. Den familiefientlige venstresiden ønsker å svekke familiefellesskapet og har aldri anerkjent hjemme som et egnet sted å vokse opp. Det er fordi de ikke tror på enkeltindividets evne til å ordne sine egne liv. Arbeidsliv og utdanning har altså vunnet kampen om småbarnsmammaen også. Dagens mødregenerasjon har blitt så feministisk innpodet at karriere er meningen med livet, at de ikke evner å gjøre plass til barna i livet den dagen de kommer. I samme ånd foregår det også en stygg nedsnakking av de 40% yrkeskvinnene som verdibevisst har valgt familietilpasset deltid. En periode av sitt liv. Tidligere fikk ikke kvinner jobbe ute, men etter 40 år med såkalt kvinnefrigjøring, så får ikke kvinner være mor. Vi skal jobbe i 45 år av vårt liv, sånn cirka. Så det er nok av tid til å gjøre såkalt karriere, hva nå det enn er. For den så vil det, selv om man har valgt å bruke tid hjemme i de velsignede årene barna er der. En nybakt mor jeg kjenner gikk stolt tur med barnevogna og ble stoppet en bekjent. Etter å ha sett babyen spurte draktdamen, «Nå skal du tilbake i jobb?» Burde ikke det naturlige spørsmålet vært hvordan oppleves det har blitt mor? Eller det naturlige svaret, «Jeg er i jobb?» Eller svart med samme mynt, «Jeg er for tiden toppleder i en døgnkontinuerlig helhetlig stilling, hvor jeg nettopp har produsert verdens mest avanserte fenomen,
og et unikt eksemplar som bare jeg har bruksanvisning til. Og snart skal jeg effektivt i gang med masseproduksjon og et par talentfulle skattebetalere til. De tre første årene etter 2. verdenskrig ble husmødrenes samfunnsinnsats taksert inn i statsbudsjettet og nasjonalproduktet. Og det utgjorde en større sum enn verdiproduktet i jordbruk, skogbruk og fiske til sammen. Jeg vet ikke hva de mennene holdt på med, men det er kanskje vilt på vakt, jeg vet ikke. Et amerikansk forsikringsselskap regnte nylig verdien av en hjemmeværende mors arbeid til 340 000 kroner i året, regnet i amerikanske priser. Tid er penger, men hjemmearbeid blir ikke økonomisk verdsatt. Det er fortsatt en matematisk uoppklart gåte hvorfor hjemmearbeidende mødres omsorgsoppgaver blir regnet som arbeid først når andre gjør det, som for eksempel statslønn av barnehageansatte og SFO-ansatte. Vi er kommet dit at det eneste moderne kvinner absolutt ikke får lov til å passe sine egne barn. Alt annet er greit. Og her kommer en makroøkonomisk nøtt for de som er interessert i sånt. Hvis to mødre er hjemme med sine tre små barn og gjør omsorgsjobben selv, så er de gammeldags og får null i lønn. Men hvis de bytter barn og registrerer det som familiebarnehage, ja, da får de full årslønn og alle rettigheter og blir hyllet som selvstendig næringsdrivende og fremadstormende moderne kvinner. Konklusjonen er at kvinner og mødre har til alle tider arbeidet, som oftest fra morgen til kveld. Når samfunnet forandres, organiseres arbeidsliv og familieliv på nye måter, i tråd med tidens regjerende verdisett, eller manglende verdisett. Mors omsorgsoppgave for sine barn er en helt nødvendig samfunnsoppgave for at nye skattebetalere skal se dagens lys og utvikle seg optimalt til gode borgere. Mangel på rettferdig lønn og sosiale rettigheter hindrer mor i å kunne gi barna den omsorgen. Det er på tide å spørre om organiseringen av dagens samfunn virkelig tar hensyn til barnas behov og relasjon mellom mor og barn. Norsk familieliv er i krise. Mor og far er skilt, mor og barn er lite sammen, far er mannsrolle forvirret, barna er rotløse og diagnostisert, mor er kvinnerolle sliten og sykemeldt, og morsete sitter rett og slett fast i samfunnsklemmer. Skilsmissestatistikken er helt vanvittig, og i 4 av 5 skilsmisser er det kvinnen som går. Barne- og ungdomspsykiatrien er sprengt, barnevernet mangler 1000 fosterhjem, kriminaliteten øker, rus brer om seg, og det er vanskelig å finne ungdom som ikke bruker hasj, dere. Hver tredje elev dropper ut fra videregående, og det skyldes hovedsakelig familiære forhold. Ensomheten er forferdelig. Kirkens SOS-telefon får 200 000 henvendelser hvert år fra mennesker som ikke har noe nære å snakke med i sin dypeste nød. Mens vi andre haster hutrene mellom institusjonene og butikkene og lurer på meningen med livet. Vi er verdensmester i sykemelding, og halvparten av de har psykisk grunn. Fordi vi ikke mestrer følelsene våre og lever på tvers av våre innerste verdier. Hvis familiene fungerte, så ville ikke dette skjedd. Og for de som er opptatt av tall, så koster ødelagte familier milliarder. Så, hvordan har vi kommet hit? Det skyldes en rekke ulike samfunnstrekk som er sammenfallende. Blant annet radikalfeminisme, materialisme, egoisme og et snevert menneskesyn. Venstresidens radikalfeministiske likestillingspolitikk er arkitekten bak dagens familiepolitikk. De avviser kjønnsforskjeller. Jeg lurer på om det ble gjort med et vedtak. Alle som ikke vil at det skal være kjønnsforskjeller, rekker opp hånda nå. Og løsningen, veldig genial, det ble å dytte mor inn på tungt markedsførte realfagsstudier og videre inn på styrekurs og statssponset entreprenørskapsprogrammer. Hun rekker så vidt å få med seg ammepumpa og bildet av babyen, før hun til slutt blir kvotert inn på en arbeidsplass full av menn, med beskjed om at hun er helt lik dem, men likevel har noen kvinnelige egenskaper som det er særlig bruk for, men altså måtte kvoteres inn fordi hun er det svake kjønn. Og det er bare en ting å si. Typisk dustepolitikk fra venstresiden.
Disse kunstige tiltakene er bare mulig, fordi det er en feministisk kobling mellom samfunnsstudier, politikk, byråkrati og media. Den mor- og barnfientlige ekstremfeminismen har fått en monopolrolle som premissleverandør for norsk kjønnsdebatt, og alle lover og regler har sin grobunn i det. Og bak det hele står Tverrfaglig senter for kjønnsforskning i sin egen snevre maktboble, og forsker i vei og lager passende underlagsmateriell for argumentasjon. De intellektuelle strømningene fra 1970-tallet og frem til i dag er preget av relativisme, postmodernisme og feminisme, som både danner utgangspunktet for og begrenser hvilke spørsmål forskerne kommer på å stille, og hvilke spørsmål en politisk ladede samtiden ønsker å få besvart. Disse usynlige underliggende premissene styrer også hvilken informasjon som videreformidles av media, og hvilke vinklinger det er aktuelt for redaksjonen å innta. Den lange debatten i media om kvinnerollen, morsrollen og likestilling er en uangrepet 30 år gammel monolog styrt av elitekvinner i hovedstaden, hjernevasket av statsfeminismen. Den handler aldri om barnets beste eller mors ønsker, fordi den er gjennomsyret av uærlighet og virkelighetsfornektelse. Den er preget av politiske maktperspektiver og manglende kunnskap med påfølgende logiske kortslutninger. Oppdragsforskning, løsrevne fakta og selektiv argumentasjon. Steile debattanter uten vilje til å se sammenhenger og langtidskonsekvenser. Mediene frister med polarisering, konfliktfokus, smale vinklinger og dyrking av gamle stereotyper. Og hele suppa er til slutt skamklippt av politisk korrekthet. Kanskje ikke så rart at barnas beste og mors ønsker forsvinner av syne. Personlig økonomi og materiell standard avgjør vår barnefamilielommebok, og hvor mye vi må være borte fra barna for å tjene penger til alt vi må og vil ha. Vi speiler det samfunnet vi lever i, og markedets makt over sinnet er skummelt stor, og det ytrestyrte fasadeperfekte liv koster penger. Vi blir bombardert med bilder av det vellykkede liv, med det rette utseende, huset, utdanningen, jobben, produktene, vennene, meningene, klærne, fritidsaktiviteten osv. Vi er forhåndspåmeldt i et motekappløp, iscenesatt av utspekulert markedsføring, som styrer våre valg ned til minste tårteflaske. Og mødre er selveste gullgruva. Bolig er rekorddyrt og forutsetter to lønninger, og utdanningskappløpet har utstyrt oss alle med månedlige studielånsutgifter på lik størrelse med en kontantstøtte. I denne virkeligheten er det ikke lett å forklare for hverken seg selv eller barna at tid er viktigere enn ting, selv om sjelen er tom og skapene er fulle. Bestemor har heller ikke tid, for hun er på vill vei rundt jordkloden for å finne lykken hos seg selv, med den nye elskeren fra Match.com på slep. Vi lever i egoismens tidsalder. Because I'm worth it-generasjonen er infisert av et ideal om grenseløs frihet. Vi holder oss med en ensom, altoverskyggende individualisme, hvor det er meg og mitt på bekostning av fellesskap og solidaritet. Barn lengter etter en sensitiv mor, med god kontakt med følelsene, nuet og samvittigheten, med menneskevennlige verdier i et barnevennlig hverdag. Barn trenger massevis av tid, hjemmetid, tilstedeværelse og oppmerksomhet fra sensitive og bevisste mødre og fedre, som med godt fungerende lagarbeid prioriterer å skape en barnevennlig livsstil. Den offentlige debatten trenger flere stemmer til å forsvare og anerkjenne morsrollen og biologiske forskjeller, og ta til motmæle mot aggressiv feminisme, grenseløs institusjonalisering og nedbygging av familien. Vi trenger en familiepolitikk som tenker livsfaser, som anerkjenner kjønnsforskjeller, og som er økonomisk støttet ut fra barnas behov. Det vil si, gir familiene reell valgfrihet. Da er vi på vei mot et menneskevennlig og bærekraftig samfunn som sikrer barna trygg tilknytning. Bra for barna, bra for alle. Og hvis du lurer, spør barna om morshjertet.